For lenge, lenge siden, før gudene hadde overlatt mennesket til sin skjebne, var verden full av eventyrere. Den største av disse var Odysseus. Hverken før eller siden har et menneske vist så mye heltemot og klokskap. Noen ganger overlistet han til og med de udødelige gudene. Nå har jeg snart fått nok av disse forbannede dødelige. Hvorfor ikke gjøre det med dem en gang for alle? Vi trenger dem akkurat like mye som de trenger oss, Poseidon. Fortell oss, Athene, hvordan det går med din yngling blant dødelige, den uforlignelige Odysseus. Fortell oss hvilke fortredeligheter denne plagsomme dødelige nå har rotet seg borti. Allmektige Zeus, Odysseus er på reise langt fra sin elskede fødeøy Ithaka. De siste 9 årene har han kjempet med stort mot i den trojanske krigen. Fryktløs førte Odysseus sine menn inn i Troja, uten å vite at han kom til å bli der i nesten 10 år. Mangfoldige var kapteinen i den greske hæren, men ingen var så smart, sterk og klok som den edle Odysseus. Mange tapre menn, greske som trojanske, døde i de voldsomme kampene. Odysseus overlevet og stod i spissen for det siste og alt avgjørende forsøket på å bryte gjennom byens ugjennomtrengelige murer. Det blir sagt at den smarte ideen med trehesten oppstod i Odysseus fruktbare tanker. Åpne portene! Han er sannelig et høyst usedvanlig menneske. En vakker dag vil det sikkert lykkes ham å overliste en av oss. Bæ! Ingen dødelig kan overliste en gud. Aldri! Og hva er hans mål nå, Athene? Han er på vei til fødøya si Ithaka, edle Zeus. La oss betrakte ham en stund. Kaptein Odysseus, vi må snart i land. Vi har svært lite mat, og vannkrokene er snart tomme. De olympiske gudene er med oss. Land! Ithaka! Nei, Eurylokos, det er ikke Ithaka, men det er land. Vi henter mat og vann. Jeg tar med meg 6 menn. Vi medbringer den fineste vinen som gave til den som hjelper oss. Eurylokos, du blir tilbake og passer på skipet. En hule. Denne veien, menn. Unnskyld meg, Odysseus, men jeg er dødsens redd. Denne huleboren må være en kjempe. Gjem dere, hurtig! Hvem er det som våger å trenge inn i kyklopens hjem? Kom frem! Vi er sjøfolk, strandet på deres bredd. Og som tyver sniker seg inn i mitt hjem. Vi er ikke tyver. Vi leter etter proviant.
Og Zeus har selv befalt at vandringsmenn som oss har krav på gjestfrihet. Zeus! Hva bryr jeg meg om, Zeus? Jeg frykter bare en gud. Min far, Poseidon. Og han bryr seg ikke mye om fremmed tyvepakk, nei. Samme stakkars vandringsmenn som dere kan kanskje være nyttige tross alt. Jeg har ikke fått kjøtt på uminnelige tider. Stopp! Du påkaller deg gudenes vrede. Dere kan bli i min ydmyke hule. Dere er kyklopens æresgjester. Odysseus, hva skal vi gjøre? Frykt ikke, jeg har en plan. Det blir kaldt i natt, så jeg tok med de små vennene mine. Dine ledsagere smakte fantastisk. Gi meg vinen. Kyklop, siden du har tenkt å fortære oss alle, er det ingen grunn til å skjule den spesielle årgangsvinen vår. Vin? Vin? Har dere vin? La meg få den. Det er jo nektar. Nektar og ambrosius destillert. Har dere mer? Fort! Hva heter du, lille mann? Odysseus. Som belønning for denne herlige vinen vil jeg spise Odysseus som den siste. Mer. Deilig å sove. Dere to, hurtig, hent staven til udyret. Kom hit. Hjelp meg, men stille. Stille. Hvis han hadde to øyne, ville ikke planen min lykkes. Men nå har vi kanskje en sjanse. Kom igjen! Øyet mitt! Jeg er blind! Du skal få betale, Odysseus! Du slipper ikke fra meg, Odysseus! Jeg slipper fårene mine ut på gress, og så vil jeg finkjemme hvert hjørne av hulen til jeg finner deg og de vennene dine. Ut med dere nå, små englebassene mine. Så! En, to, tre... Fire. Og her er favoritten min. Den tapre vær. Vil du jeg skal kile deg under buken som jeg pleier? Nei, ikke i dag. Jeg har arbeid som skal gjøres. Det har ingen hensikt å gjemme seg, Odysseus. Du er ferdig! Fort til skipet!
Du lurte meg, din forbannede slyngel! Min elskede far Poseidon, utrydd de menn som gjorde sønnen din blind! Jeg må gjøre det av med denne Odysseus. Han har blindet Polyphemus, min egen sønn. Udyre fortjente det. Han svinte til den allmektige Zeus, vindenes herre. Det er klart at kyklopen fornærmet meg, men en sønns blindhet skal hevnes. Du må ikke drepe Odysseus, men du må sørge for mange farer og onde plager på hjemreisen hans. Zeus har talt. Land og høy! Ithaka! Vi er hjemme. Hjemme. Men! Vi klarte det! Odysseus, hva skjer? Stryk seil og hold fast! Har du noen gang sett et sted som dette, Eurylokos? Nei, og jeg vil ønske jeg ikke så det nå heller. Dette stedet er jo helt uvirkelig! Vi har gått på grunn! Ja, hvor er vi igjen da? Jeg har hørt om et sted som dette. Øya Aya, hjemme til trollkvinnen Kirke. Ithaka er det i hvert fall ikke. En vakker, men farlig gudinne. Full av trolldom. Vi må være meget forsiktige. Vi deler mannskapet i to grupper. Du får kommando over den ene og begynner å reparere skipet. Jeg går i land og prøver å overtale Kirke til å hjelpe oss. La meg gå, Odysseus. Jeg har et godt tak på kvinner, til og med hekser. La gå. Ta dine menn, Eurylokos, og oppsøk Kirke. Se om hun vil hjelpe oss med materialer til å gjenoppbygge skipet. Kom nå, karer. Velkommen, velkommen til mitt hjem. Jeg har fin vin og god mat. Kom og sett dere. Det sier jeg ikke nei takk til. Så vakker hun er. Nei, karer, vent. Det er en felle. Til gudene. Til gudene! Hva er det som skjer? Griser? Grisehoder og menneskekropper. Hva skal vi gjøre? Gudinnen Athene vil hjelpe oss. Store Athene, hjelp oss! Athene. Reis deg, tapper Odysseus. Her, drikk dette før du besøker heksen, så vil ikke trolldommen hennes ha noen virkning. Adjø. Velkommen til mitt hus, tapper kriger. Kom og del et beger med meg. Med største fornøyelse. Herlig. Hva for noe?
Hvem er du egentlig? Ingen kan motstå Kirkes magiske krefter. Uten hjelp fra gudene? Hva vil du ha? Si det, og det skal bli ditt. Du skal oppheve trolldommen over mine menn, og jeg hjelper meg å komme vekk fra dette stedet. Du har mitt ærets ord. Hva heter du, tappere kriger? Odysseus. Ærgelig. Du holdt hva du lovet, Kirke. Mange takk. Jeg har aldri møtt en så tapper kriger som deg, Odysseus. Gudene vil være deg nådig. Jeg vil hjelpe deg med å finne hjem til ditt elskede Ithaka. Takk, kjære Kirke. Odysseus, først må du ut på en farlig reise. Hvor da, Kirke? Du har en kraftfull gud imot deg. For å unngå ham må du dra til selveste Hades, dødsrike, og oppsøke den blinde profeten Teiresias. Han vil fortelle dere hvordan dere kommer hjem. Teiresias? Hvordan ser han ut, og hvor finner jeg ham? Dette kartet viser veien til Hades. Intet levende vesen har vært der før. Teiresias, han er allerede død. Han vil finne deg. Adjø, Odysseus. Er det kartet til Ithaka? Nei, dessverre. Først skal vi et annet sted. Hvor, Odysseus? Egypt? Kreta? Nei! Eurylokos, vi skal til Hades. Hades? Jeg trodde det var bare døde som kom dit. Jeg håper ikke det, Eurylokos, men la oss se. Odysseus, jeg søker den blinde profeten Teiresias. Dra tilbake. Bare de døde må komme hit. Bare de døde! Forsvinnende! Kan et levende menneske passere gjennom Hades port? Nei, han vil være dødsdømt. Dødsdømt, forstått. Så la meg passere hvis jeg er dødsdømt allerede. Det ser ut som blod. Kast en sten i det røde vannet. Når ringene når motsatt side, vil Teiresias vise seg. Odysseus! Du søker hjelp til å dra tilbake til ditt hjemland, ikke sant? Ja, hvordan vet du det? Stille! Jeg er Teiresias, profeten. Jeg vet hva du ønsker. Hør godt etter, Odysseus, ellers er reisen din mislykket. Den første faren du kommer til å møte er sirenene. Intet menneske kan lytte til de vakre stemmene deres og overleve. Neste fare blir at du møter... Hva var det? Poseidon, jordrysteren! Det er han som plager deg. Og nå er han sint på meg fordi jeg hjelper deg. Jeg må skynde meg. Etter sirenene møter du udyret Skylla med seks hoder og den voldsomme virvelstrømmen Karybdis.
Ikke forsøk å slåss med Skylla. Hun vil ta fra deg 6 av dine menn. Du kan ikke gjøre. 6 av mine menn? Ja, men... Jeg må skynde meg. Karybdis suger ned vannet 3 ganger i døgnet. Finn det rette tidspunktet, så slipper du gjennom. Poseidon er ordentlig sint. Overlever du Skylla og Karybdis, passerer du solens øy. Du må ikke røre de nydelige fårene og kveget som gresser der. De tilhører Zevs. Rører du dem, er du død. Forlat dette stedet! Gå! Gå! La oss fort oss, karer, vekk fra dette forbannede stedet. Ta denne voksen og putt den i ørene. Det gjelder livet. Og nå skal dere binde meg til masten så stramt dere kan. Jeg må høre sirenenes sang. Du kommer til å dø, Odysseus. Gjør som jeg sier, Eurylokos. Bind meg til masten, og hvis jeg ber om å komme løs, så skal du bare stramme enda fastere. Ja vel, kaptein. Sirenene! Eurylokos, befri meg! Det er en ordre! Gjør som jeg sier, Eurylokos! Jeg ber deg, slipp meg fri! Eurylokos! Slipp meg fri, jeg befaler deg, jeg bønnfaller deg, Eurylokos! Gjør som jeg sier, Eurylokos! Takk, Eurylokos. Det var flott gjort. Vi har nå klart oss fri fra sirenene. Nå står vi foran en dobbelt fare. Karybdis på den ene siden, den voldsomme virvelstrømmen som suger ned skipene, og demonen Skylla på den andre. Er det ingen andre muligheter, Odysseus? Vi har opplevd mer enn nok allerede.
Eurylokos har rett, kaptein Odysseus. La oss finne en annen rute. Stille! Det var jeg som snakket med profeten Teresias, og jeg forteller dere hva han sa. Hvis vi vil gjense vårt elskere Ithaka, må vi dra den veien. Til årene, folkens! Er vi raske, slipper vi for virvelstrømmen. Den andre skapningen kjenner jeg ikke. Mere fart, karer! Bare fart kan redde oss! Stå på! Hiv! Vi er snart igjennom! Kjempeflott, karer! Dette var førsteklasses roing! Ha! Ingen virvelstrøm for has på dette skipet her! Profeten inntok feil, kaptein! Det fantes ikke noe uhyre! Vi slapp igjennom og er på vei til Ithaka! Hurra! Etter sirenene møter du ydyre Skylla med seks hoder. Hun vil ta fra deg seks av dine menn. Ikke slåss med Skylla. Du kan intet gjøre. Se der! Du kan intet gjøre, intet. Virvelstrømmen! Eurylokos, skynd deg! Ro, karer! Ro for livet! Herregud, den skifter! Hold fast! Dette er solgudens øy. Teresias har fortalt meg om en fare der. Langt større enn den vi har møtt. Hva er det, kaptein? Fortell oss om dette nye vesenet. Selve faren er inni oss. Disse vesene er bare sauer og kuer, i seg selv ganske harmløse. Men den store guden Zefs kjæledyr. Ved den som skader disse dyrene. Mitt instinkt sier meg at vi skal fortsette forbi denne soløya. Fortsette? Jeg er helt utkjørt. Jeg klarer ikke mer. Kaptein Odysseus, vi mistet drikkevann under kampen med virvelstrømmen, så vi må snart i havn. Vi har nok proviant, så det er ingen fare for kyrne og sauene til Zevs. Eurylokos har rett. La oss stoppe. Vi gjør ikke dyrene noe, vi. De har ingenting å frykte fra vår side. All right, vi går i land, men husk, det må ikke skje noe med dyrene, ellers er vi dødsdømte. Oppfattet? Ja! Ja! Endelig får vi hvile! En klok beslutning, kaptein. Bare slapp av, lille venn. Vi vil ikke gjøre deg noe.
og se hvor sikre dyrene til Zeus er når det finnes sultne menn i nærheten. Nå har denne fæle nordavinden holdt på i 10 dager. Og så lenge den blåser, er det ikke noe vi kan gjøre. Bare vente, Eurylokos. Bare vente. Men Odysseus, vi har ikke mat. Får vi ikke snart mat, sulter vi ihjel. Jeg drar alene opp på den bakketoppen og ber til gudene. Kanskje de kan få nordavinden til å løye. Jeg dør av sult. Jeg må ha mat. Jeg kunne ete en trojaner. Karer, vi trenger ikke sulte. Vi er omringet av mat. Zeus kommer sikkert ikke til å savne et enkelt dyr. Eller to. Stopp! Få de tankene ut av hodet. Odysseus ber jo til gudene. Gudene? Hva har gudene gjort for oss hittil? Vi er jo blitt sviktet av gudene. Dere har rett. Jeg gjør det selv. Zeus, allmektige far, jeg ber deg stoppe nordavinden. Vennene og jeg har hatt mye å slåss med i det siste, og vi har ikke... Hva? Sauen og kuene til Zeus? Jeg vil heller sulte. Hva Zeus ikke vet, har han ikke vondt av. Zeus vet alt. Så stekte de dem og spiste alle sammen. Kuene og sauene mine, Zeus egne dyr. Spiste Odysseus det hellige kjøttet? Nei! Overraskende nok var han fornuftig nok til å la være. Alle som rører mine dyr skal dø! Nå er det gått en uke, kaptein. Ingen skyer på himmelen, og det er god vind. Vi er reddet. Det tviler jeg på. Hva er det som skjer? Hører du det? Vi er fortapte! Ja, det er bare vinden. Spring, eller står dere
Jeg vil redde deg. Hold fast i meg, Odysseus. Hjelp meg, Athene! Hjelp meg! De danser, prinsesse Penelope. Takk for det, Iris. Det var vennlig. Men hun ville danse mye flottere sammen med en sterk og nydelig ektemann. En hushjelp må ikke si noe sånt. Jeg har sagt det, Iris. Jeg vet når den rette mannen dukker opp. Åh! Ikk! En vild mann! Jeg skal beskytte dem, Penelope. Frykt ikke, vakre jomfru. Jeg gjør dem ikke noe. Jeg er bare en reisende som har hatt mange strabaser. Det kan jeg se på dem. Vi må ta oss av denne fremmede. Det er ikke noe å være redd for. Han er tydelig av edel herkomst. Kom, edel herre. Jeg skal føre dem til min far, kong Alkinos. Velkommen i vårt hjem. Spis og drikk så mye de har lyst til. De er blant venner. Takk, kong Alkinos og dronning Arete. Må gudene være dere nådige. Edle herre, vi er meget nysgjerrige. Vær vennlig og fortell oss deres navn og hva som bringer dem til den vakre øya vår. Jeg er Odysseus, sønn av kong Laertes, erobrer av byer og vandringsmann i verden. Odysseus i egen høye person? Dette er en ære for oss. Kom hit og sitt sammen med oss. Har de lyst til å fortelle oss om deres eventyr siden Trojas fall? Ja, Odysseus. Vær så snill og fortell. Det er en lang og tragisk historie, men interessant, håper jeg. Etter at jeg forlot Troja med mitt flotte skib, satte jeg kursen mot Ithaka, mitt hjem. Og så til sist møtte jeg den vakre Penelope. En fantastisk reise, Odysseus. Fantastisk! Ta det bare med ro, Odysseus. Ved neste tidevann vil et fønikisk skip føre deg tilbake til ditt hjem i Ithaka. Takk, høye dronning. Ja, ja, hva er det? Det er fra ypperste presten, deres majestet. Guden Poseidon har valgt navnet på det neste offer.
Poseidon? Vi er en sjøfartsnasjon, og for å sikre en trygg passasje for skipene våre, offrer vi hvert år en av de unge kvinnene våre til havguden. Poseidon velger den utkårne, og den som velges skal offres. Åh, nei! Hva er det? Hvem skal offres? Vår datter, Penelope. Det kommer ikke på tale. Athene, hva kan jeg gjøre? Offringen kommer til å foregå i en liten bukt på den andre siden av øya. Prinsesse Penelope blir bundet til en pel, og Poseidon stiger opp på havet for å ta henne med tilbake til kongeriket under vannet. Da er hun fortapt. Ikke helt, Odysseus. Poseidon er nødt til å gjøre seg mindre, til samme størrelse som de dødelige, for å komme inn i bukten. Det gjør ham sårbar. Klynger du deg til ham, vil han svare på dine bønner. Da vil jeg gjøre det. Vær forsiktig. Han kan skifte skikkelse flere ganger. Ikke, sønne jomfru. Du vil sikkert nyte livet under bølgene. Odysseus! Odysseus, du har lurt meg, du dødelige. Hva er det du vil? Du får ikke forlange flere offer fra fajakerne. Nei. Og du skal la meg være i fred. Jeg har betalt nok for å ha blindet din sønn. Ja, ja, du har mitt æresord. Gå! Takk, Odysseus. Takk for at du reddet livet mitt. Fort er å løse meg. Ikke før du har svart på ett spørsmål. Hva? Hva for et spørsmål? Penelope, vil du være med meg til Ithaka og bli min hustru? Ja, Odysseus. Ja. Adjø, Penelope. Kom tilbake med mange barnebarn. God reise til Ithaka. På gjensyn. Adjø. Og tusen takk. Så giftet de seg og dro til den vakre Ithaka for å leve i fred. Leve i fred? Åh, nei, Odysseus har mange eventyr foran seg. Det vet jeg med sikkerhet. Jeg synes du sa at ingen dødelig kunne narre en gud. Ingen dødelig, unntatt Odysseus.
Dette er legenden om Mulan, den store datter av en ærverdig kinesisk kriger. Hun levde for 800 år siden i en liten by i nærheten av Tongpu, i den fattige sydlige delen av Kina. Her trodde folk på den store dragen som kunne smelte vannet fra Himalaya-fjellene, og på den måten styre livene til de menneskene som levde av dette vannet. Slik trodde de det hang sammen. Det regner ikke mer. Hei, Mulan! Husk eplet til vennen din! Å, sopp! Så store de er! Major, nå mister jeg soppen. Det er ikke en hatt, din lille dumming. Her, en riktig hatt til en riktig venn. Og et eple til min sultne venn. Hei, du lurte meg igjen. Nå fanger jeg deg. Hei, panda. Panda, se opp. En frosk. Du ser morsom ut. Du behøvde ikke å hoppe i vannet for å vaske eplet. Kan jeg fortelle en historie for deg mens vi sitter her? Vet du, panda, min venn, hvor pandaene kommer fra? Jeg har tatt med meg en veldig interessant bok om det. Skal jeg lese den for deg? For lenge, lenge siden, i sølvmånens og den gyllene solens tid, i sølvmånens land, fant det svarte bjørner og hvite bjørner. For de svarte bjørnene fantes det ikke noe viktigere og vakrere enn å se på himmelen og telle stjerner. Men når stjernene forsvant, forsvant også de svarte bjørnene. For ved de tider kom også de fryktelig, forferdelig, fiendtlige og svært farlige hvite bjørnene vandrende fra det gyllene sols land. Før de hvite bjørnene kom, fantes det ikke noe viktigere og vakrere enn å kikke på sommerfuglene og lukte på blomsten en solfylt dag. Men de måtte forsvinne da solen gikk ned, for de var redde for de fryktelig, forferdelige, fiendtlige og svært farlige sorte bjørnene. En dag da de holdt på å leke, tenkte den svarte bjørnen Pan Lee: «Jeg har telt alle stjernene, men det er en jeg ikke kan se.» Åh, det er en annen som også venter på morgenstjernen. Det var en hvit bjørn, og hun var overhovedet ikke farlig.
Hun heter Lida og var like vakker som morgenstjernen. Dagen ikke viktig, natten ikke viktig, ikke svart eller hvit, men kjærligheten viktig og det eneste som teller. Kjærligheten bryr seg ikke om farger. Panli og Lidan levde lykkelig alle sine dager, og det var slik pandaen ble til. Panda, det meg i en rustning. Skynd deg da. Se, jeg ligner en voksen kriger. Panda, jeg så det. Kom da. Fort, jeg hadde en riktig rustning og hjelm på hodet. Hører du på meg? Ha det, Panda. Jeg må hjem nå. Jeg allerede for sent til middag. Mulan, du kommer alltid for sent. Nå maten din kald igjen. Slutt å se på rustningen og spis. Gjett hva som hendte i dag, far. Du kom for sent. Hvis du spiser opp tidlig i deg, kanskje. Men Mulan må jo få lov til å leke. Vet du hva? Da jeg satt nede ved dammen og så ned i vannet, kunne jeg se meg selv med rustning på. Som en ordentlig og farlig kriger. Er du sikker på at øynene dine var åpne da? Men jeg... Hør på meg nå. For mange år siden ga min far meg et gammelt kinesisk ordspråk. Venter du en rytter, høres hjertets slag som hestehover. Kun en rustning gjør ingen til en kriger. Den natten fikk ikke Mulan sove. Hun fortsatte å tenke på speilbildet i vannet og på å bli kriger. Kanskje speilbildet hadde en dypere mening? Forsiktig listet hun seg nedenunder. Og der var den. Vakker, spennende. Skulle hun en gang bli en kriger? Skulle hun en gang få bære medaljongen? Kom hit, barn! Kom, store krigere! Bare den beste kan skyte best og vinne prisen. Hei, idioter! Jeg ikke målet. Vet du hva, far? I natt forstod jeg at du ikke trodde på alt jeg fortalte deg om dammen. Jeg dagdrømte nok bare. Og håpet at jeg en dag ville bli en like så stor kriger. Som deg? En drøm blir bare til virkelighet hvis man våkner opp av den. Om du virkelig vil vite, så følg meg. Jeg ønsker deg en god dag, general Hua. Vil du gjøre oss den ære å spenne buen? Ikke i dag. Den æren får heller tilkomme min lille store krige her. En jentesoldat. Hun burde skyte med spisepinner. Bare vent, jeg skal vise dere. Kast i stedet for deg, så kommer du lengre. La oss se. La oss se. La dem le nå. Jeg tror de holder opp når de hører hvem som vant prisen. Styrke og dyktighet ikke alt. Viljen til å nå målet også viktig. Se hva jeg vant i turneringen. Tenk, Panda. Far sa ikke engang gratulere. Han sa ingenting.
spis den. General Hua! General Hua! Det er noen her. General Hua! Ingen klarer å stoppe. Alle er redde. Dragens åndedrag smeltet ikke lenger snøen, slik at åkeren ikke fikk vann. Nå herjet den mektige generalen Ong Li og hans banditter i det sydlige Kina, og ødela alt som kom på deres vei. De ville forvandle Kina til en slagmark og styrte keiseren fra tronen. Mulans far hadde en gang vært en berømt kriger, og nå ba keiseren om hjelp for siste gang. Årene har tatt meg igjen. Styrken min er borte. La meg prøve, far. Nei, du er for ung. Ta det med ro, far. Jeg klarer det. Du har selv sagt at hjertet kan være sterkere enn musklene. Ja, jeg klarte det. Nå blir jeg en dragekriger. Så lett er det ikke å bli en kriger. Far, jeg vil så veldig gjerne tilhøre dragekrigerorden. Jeg vil ta plassen din i striden og forsvare familiens ære så godt jeg kan. Bare de modigste våger, og bare de beste vinner. Og så lærte den gamle krigeren datteren sin alt han visste om våpen, kampteknikk, mot og utholdenhet, og delte alle sine erfaringer som offiser. Læretiden var forbi, og Mulan var klar til å gå inn i keiserens armé. I løpet av 12 års grusom krig viste hun sitt mot og sitt talent. Forkledd som mann ble hun utnevnt til general, akkurat som sin far. Men keiserens armé ble svakere og svakere, akkurat som jorden som var utmattet av den lange tørken. Mange soldater deserterte og gikk over til opprørssiden, som ble ledet av den forferdelige general Ong Li. Mange begynte å tro på påstanden hans om at vannet var borte, fordi dragen syntes at keiseren var uovervinnelig.
Soldater, ikke legg bort våpnet. Vær på deres vakt. Jeg orker ikke mer. Vi har tapt krigen, og jeg er lei av å gjemme meg i skogen. Krigen er tapt først når keiseren vår sier det. Hvis han er så mektig, hvorfor tvinger han ikke dragen til å smelte snøen til vann? Åkeren min har ikke sett en eneste dråpe vann på 12 år. Tror du at keiseren kan vanne åkrene med sin godhet etter krigen? Vær stille! Det er noen i de buskene. Gjør dere klar og ligg stille. Dere er fortsatt soldater i keiserens armé. Jeg ser ingenting. Det er nok bare kaniner. Mange kaniner, og 1,5 meter høye. Kaniner med spente buer. Tror dere de er ute og jager gulrøtter? Det var veldig bra! Vi har den yngste og morsomste offiseren i armeen. Gjør deg klar. Krigen er enda ikke slutt. Kjemp som keiserlige soldater! Prøv å ta meg! Ta ham ned, Winnie! Han må ikke slippe unna! Ha! En kriger venter ikke på døden. Han utfordrer den! Og der var hun, fanget av rebellene. Soldatene hennes var borte. Mulan var helt ensom, ingen kunne redde henne. Denne gangen måtte et mirakel til for at hun skulle slippe fri. Du der, helten! Hvordan liker du tapperhetsmedaljen som du har rundt halsen? Bakveien litt av skum. Vil du ha hjelp av pisken? Ta den her. Ta den, ta den. Ditt forferdelige svin! La gamlingen være! Hva? Hørte jeg et avskum åpne i kjeften sin? Dette avskummet skal flå den store fete baken din og tvinge deg til å spise grus! Bra, et avskum som bråker. Det blir i hvert fall hovedretten min i morgen. Most avskum, kinesisk spesialitet! Hva er det? Hva klor du på, Rotte? Der satt Mulan innesperret i fiendens celle og kjente seg veldig ensom. Hun husket tilbake på alle de fine stundene hun hadde hatt sammen med familien sin. Skygger, og vi søker tilbake til skyggene. Drikk dette her. Du må samle krefter. Men far, det er håpløst. Vi har tapt krigen, og du er ikke her. Gå og finn Kinas høyeste tre. Der finnes inngangen til dragens land. Den spennen som du bærer på brystet ditt
Det er familiens magiske symbol, dragevokterne. Du kan bare bruke den 5 ganger. Vinn over åndelig, for du er det eneste håpet for det utpinte sydområdet. Dragen skal få Himalayas snø til å smelte. Ja, jeg drikker teen. Den magiske medaljonen. Hei, duer. Hva skal jeg gjøre nå? Det er ikke noen statue heller. Forsvinn nå! Jeg skal skjære dere i små biter. Kom tilbake, feiginger! Kom tilbake, så skal jeg mose dere! Min trofaste hest, du kjenner hvis du er her. Kinas høyeste tre? Hva skal jeg gjøre nå? For dette er vel ikke dragens hjem. Ditt fæle best! Jeg så det nok! Tror du ikke jeg kan fange deg? Hvis jeg kan klatre opp hit, kan jeg vel klatre opp til deg også? Hvor du måtte være! Hva er det? Et slags hull? Sitter du der oppe? Kom ned! Klossmajor! Hei, du der? Jeg tror jeg vet hvordan vi skal komme oss vekk herfra. Fortere, fugling!
Jeg vet ikke hvor lenge jeg kan holde dem vekk. Vi behøver ikke å være redd for ilden mer, men nå drukner vi kanskje i stedet for. Vi har krysset landet, og vi har klart å beseire den farlige ilden. Og nå er vi altså fanget av vannet. Selvfølgelig, de fire elementene. Jord, ild, vann, luft. Ja, det må være det neste. Vannet løfter oss opp i luften. Hvis vi ikke gjør noe, kommer vi til å drukne snart. Jeg vet! Medaljongen, den kan hjelpe oss. Forbered deg. Det kommer til å bli et veldig langt dykk. Jeg hadde rett hele tiden. Luft er den fjerde tingen av elementene. Funling, hvis du ligger lenger, kommer du aldri opp igjen. Kom hit, så skal jeg varme deg. Kom igjen, skynd deg. Jeg har ikke mer ved. La meg se. Et høyt tre, jord, ild, vann, luft. Universets urkrefter. Og endelig, dragens hjelm som samler alt sammen. Dette er fjerde gangen jeg bruker medaljongen. Nå har jeg bare én gang igjen. Hei, magiske fugl! Fint å se deg, men du virker for liten til å bære begge to. Tror du du kan klare det? Hva mener du med det? At du ikke kan? Du vil at han skal bli igjen? Trane, jeg skjønner at du ikke klarer begge.
Jeg forstår at magi også har sine regler. Men jeg kan ikke forlate han. Han blir til en isbit hvis han blir igjen. Jeg kan prøve å finne på noe. Noe med vinger, eller noe som ligner på vinger. Kom igjen, vi får bare håpe på det beste. Det er ingen vei tilbake nå. Her. Har dere kommet hit for å leke snøen min? Ingen kan treffe meg. Jeg er her for å skrive de ynkelige navnene deres i snøen. For det er alt som blir igjen av dere når jeg er ferdig med dere. Så, hvem er først? Dragen. Hva den røken? Psst, ape! Se hvordan de bedøver dragen. Litt mer oppi, så får vi dragen til å sove. Det er middag! Shhh! Forsiktig. Vi kan ikke vekke dragen. Vi tar han nå. Du, drage, våkne opp. Kom igjen. Du bør frisk luft. Du må ut. Høneblunden er over. Du har ikke sett snø og vann på flere år. De har fôret deg med opium og vendt folket mot keiseren samtidig. Snøen har samlet seg på Himalaya, og du har ikke vært der og smeltet den. Forvandlet den til liv. Nei. Han sovnet igjen. Fugling, gjør noe. Fort! Vi hører at du ligner på din far, den gamle narren, hva sludder angår. Det var hans plikt å bukke for den elendige keiseren. Jeg, Mulan, datter av den store kriger Shuang Hua, vil også bukke for keiseren hvis du en gang vinner denne krigen. Du er samme kjøtt og blod, det er helt tydelig. Han kunne også ha gått med skjørt. Bladet er hverken mannlig eller kvinnelig. Det er bare rødt. Men ditt er nok grønt, din onde øgle.
Jeg skal fortelle din far hvordan du døde. Skal vi ikke se om blodet ditt er grønt først? Hva? Hæ? Du klarer ikke meg så lett, Avskum. Ta den! Jeg skal også si til ham at du ba om nåde. Ingen skal forhindre meg å bli rikets keiser, og slett ikke en slik orm som deg. Alle kommer til å elske meg når jeg en dag vekker dragen. Alle kommer til å si han vant krigen fordi han fikk slutt på tørken. Hei, du har medaljongen. Ja, han fant det stygge symbolet ditt, og nå rotner han i apenes grav. At jeg hadde seiret over fienden, fløy Mulan og dragen til Himalaya-fjellene for å smelte snøen og stoppe tørken. Vannet kom tilbake til det uttørkede landet. Krigen var slutt, og historien om Mulan spredte seg over hele Kina. Da dragen var ferdig med arbeidet sitt, fløy den tilbake til fjellet sitt. Og etter 12 lange år kunne Mulan dra hjem igjen.